Helt siden jeg var en liten pjokk, har båten vært livet. Den totale lykke var når onkel tok oss med på tur. Han hadde både vindskjerm og tak på båten sin. I 20 år drømte jeg, som så mange andre gutter, om egen båt. For 2 år siden ble drømmen endelig til virkelighet. Med konas velsignelse åpnet jeg lommeboka på vidt gap og kjøpte båten jeg alltid har drømt om. Med soveplass, skinnseter, sittegruppe med bord akter og en toppfart på nærmere 30 knop. Hei! Vil du være med på tur? Du vil heller være med den der? Det er rart med det. Drømmebåten fra 1987 ser liksom ikke så staselig ut lenger. Det er visst ikke nok med tak over hodet når det regner. Nesten hver femte husholdning har i dag en fritidsbåt. Og ute på fjorden er de ferdig med å bli en til. André er på visningstur. Hvorfor skal du ha så stor, da? Jeg synes den er fin, praktisk. Kjøkken og toalett og fint å være ombord. Ja, men er ikke denne her... Denne her også? Jeg har ikke kjøkken, men det er soveplasser her også. Det er en, du får plass til 2 i hvert fall. Ja. Men når du har 2 barn i tillegg, da, så må du ha plass til dem også. Jeg har nå 3 barn, jeg da. Men du kan jo sove i telt. Det kan du også gjøre. Men det er vel litt med hva man har lyst til selv. Selgeren forteller, uten å skamme seg, at denne koster ca. 2,7 millioner. Denne koster ca. 2,7 millioner. Jeg innser når slaget er tapt og at jeg er sjanseløs i min hvitt vital 17 dromedille. Men når jeg kommer til Moss, treffer jeg heldigvis noen med mindre båt enn 38-foteren. I hvert fall litt mindre. Men det viser seg at han har tenkt å bytte. Ja, litt større. Litt større? Hvorfor det? Jo, litt mer plass. Trenger det. Så skal overnatte også. Er det ikke plass nok i den her da? Ikke vi nå er 4. Det blir litt trangt. Ja, vi er jo egentlig 5 i denne båten her, men... Du overnatter. Nei, nå gidder jeg ikke å bli tråkket på lenger. Wilhelm Preuss, han har også en sværing, en 38-fots havseiler. Men det kan han faktisk trenge, for han skal seile til Karibien neste år. Da vi hadde den forrige båten to år, så hver gang vi la til en nabo, så måtte vi vinke opp den, for den var såpass liten at... Det går nok en del prestisje å ha stor båt blant noen mennesker i hvert fall. Men Lørdagsmagasinet har testet sjøopplevelsen fra en stor og en liten båt. Dette er Mossesundet sett fra en båt til 20 000. Og dette er det samme Mossesundet sett fra en båt til 2 millioner. Likheten er slående. Endelig treffer jeg en som har skjønt hva båtliv handler om. Jeg synes det er bra med at den båten her, fordi da har vi plass til 67 stykker mamma, pappa, og Stine, Ida, Mats, meg og Felix. Er det plass til 7 stykker oppi deg? Ja. Den er ikke så helt ny heller. Nei, 76-modell, kjøpte den for 4 000. Pusset han ned og lakket den. Så folk kjøper båter for 250 000 av... Må selge igjen på høsten, ikke sant? De har ikke råd å sitte her med det når renta går opp. Det er liksom litt flaut. Ha! Der fikk de den. Ha det. Men bevares, vi er da ikke smålige og ønsker med dette alle med store båter en riktig god sommer i sjøen. Ha det bra. Drittsekk!